går det med deg da? Med meg går det bra. Jeg har meldt meg på kurs i bærekraft i norsk innovasjon. Så kan vi søke midler når vi da fremlegger en forretningsplan. Kan du konkretisere hva den forretningsplanen vi sier da? Det vet du, det er eventer og galleri og kulturgård. Men osten så skal stå for inntjeningen da, kanskje? Nei, i starten kanskje, men kulturgården vil gå seg selv ganske snart. Apropos galleri. Maleriet ditt, vet du. Gårds. Både du og jeg vet, Oskar, at det beste for gården hadde vært hvis jeg fikk ta over. Og det er ikke snakk om at vi skal bytte navn på osten. Kan hilse deg brunostkompisen din, så kan du si at Steinost er det, og Steinost blir det. Og vi kan pakke den i vanlig matpapir, det er helt fint. Og angående de kyra, så er jeg faktisk ligge med til de, så de er freda. Men hvis du vil, så tilhører Storstad deg nå. Olav. Ja, Oskar, han prøvde så godt han kunne. Han savner deg sånn. Jeg har bestemt meg for å bo her sammen med Olav nå. Jeg er lei for det. Rømt hjemmefra. Hei. Hei. Jeg har vært i Sverige en tur, jeg. Skjønner du. Ok. Jeg skulle bare spørre om... om vi skal gifte oss. Vil du det? Men hvorfor det? Fordi du er så god til å skyte hjort. Og det er det? Fordi du er Olav. For at det er bare en som er som deg, og det er deg jeg vil ha. Alt dette har du funnet ut i Sverige. Ja, du skulle... Skulle vi dratt til Sverige før, du?